3번! Oh. Hei. Velkommen til Breispolitakers. Litt høyt, kanskje? 3번! Det ligner litt på Khan, da. Men kanskje litt feil kategori. Dette er et tomannsspill fra Mayfair Games, eller Lookout Games, som det også heter. Det handler om å bygge en triggerbane. Er det gøy? Finn ut! Hello! Dette er et ganske enkelt tomannsspill, sånn enkle i regler. Og det er sånn det jeg liker å ha tomannsspill. Kjappe og enkle. Dette tar kjapt, ja. Det vil ta en halvtime i alle fall. Halvtime trenger til å spille en runde med trambanen. Men det tida flyr, det gjør det. Ok, enkle regler. Her har vi 4 kort som viser stasjoner. Som de venter folk på. Og på hånda mi så har jeg alltid 6 kort når turen starter. Se på boksen her, så er det bildet 1000. 1000, da har jeg 1000 penger som jeg har til gode. Så jeg kan enten bruke kortet som kort i seg selv, eller jeg kan ta vare på det ved å legge det i pengebunkene vi har. Dette er min pengebunke. Jeg har ikke lov til å se på kortene under. Men 1000, så her er det 15.000 penger. Ok, på min tur så må jeg spille 1 eller 2 kort for hånda mi på en av disse her. Så sier jeg spiller, ok, jeg spiller en, det er en gul og en svart. Nei, svart sier jeg, grønn. En grønn. Jeg kan spille en av hvis jeg vil. Jeg kan spille 2 på samme hvis jeg vil. Men en gang det blir 4 av en farge, så skårer vi. Men det er litt tidlig å si det enda, for det er ikke noe å score. Men dette er det første du må gjøre på turen din, det er å sette i gang køen på hver stasjon, og se om det blir scoring. Ellers, så før det er scoring faktisk, eller før vi kommer til, vanskelig å forklare. Før det, så skal jeg legge ned kort, så jeg kan legge ned 2, 6 og 8 i grønn side. Hver gang jeg legger ned kort, så må det være i stigende rekkefølge. Så hvis jeg legger ned 2, så må jeg legge ned som høyere enn 2 etterpå, så 3 for eksempel. Hvis jeg legger ned 6'er, så kan jeg ikke legge noe lavere enn 6 etterpå. Så når 2 seg 8, da mister jeg både 3 og 4 og 5 og 7, som ikke kan spille det. Hvis jeg har lyst til å beholde disse, så må jeg kjøpe en trikk til dem. Og det står her. Ups, det er litt feil. Opp ned, sånn. Det begynner med gange 2, som du ser. Og i siste fasen så er det gange 4. De gange 2 koster da 5 penger, mens de gange 4 koster 15. Så de øker pris samtidig som de øker i gangeverdi. Men, hvis jeg har lyst til å beholde disse passasjerene, så må jeg ha en trikk. Så da betaler jeg 5 kort, 1, 2, 3, 4, 5 fra min pengebunke. Og så legger vi en trikk sånn. I fremtidige runder, hvis det blir 4 passasjerer på grønt, så skårer jeg grønne kort. Og da teller vi bare de store tallene i midten her, ganger med multiplierende, og så skriver vi ned på den blokken her hvor mange poeng jeg fikk. Du kan egentlig spille nå. Og det er så enkelt som det. Men det er mye taktikk i spillet. Det er ikke så mye mer med spillet enn det, egentlig. Det høres veldig enkelt ut, men det er masse valg å gjøre i spillet. For det første, i begynnelsen så må du jo spille 1 eller 2 kort på en av disse fargene her. Så det spørs litt av hva du har på hånd. I tillegg så spørs det hva motstanderen din har av tog, eller trikker fra før, og hva du har av trikker. Og hva du har på hånd av trikker. Altså, scoringen skjer før du spiller ut kortene på hånd, så du vil ikke gjøre at motstanderen din scorer med en gang, men av og til så vil du kanskje gjøre det bare for å drøye ut at han får spilt enda mer kort på den store poengbomba si. I tillegg, når du har skåret en trikk med personen på, så blir det liggende igjen til neste runde. Så potensielt sett så kan poengene eskalere og eskalere fra scoring til scoring. Så du må være forsiktig med hva du legger ut, med tanke på hva motstanden din har, og hva poeng han kan score. Så jeg liker den veldig godt, den her lille balansen med hvilke kort du får på hånd, og hvilke kort motstanderen din har, og hvilke kort du velger å spille, og hvilke kort du velger å legge i pengebunken din. Du har hele tiden interessante valg å gjøre. Og det er ikke sånn at, jo, han har masse poeng i blått, men da må du sørge for at han ikke skårer så mye i blått. Ikke legg blå kort her, for det hjelper du motstanderen din. Da legger du blå kort her i pengebunken din, eller kanskje du legger til deg selv, så du også får poeng når han får poeng. Men hele tiden sånne små interessante valg. Og så har du her, en gang i spillet, hvis du har 8 kort på samme stasjon, så skårer du og du alene på den stasjonen, eller det toget mener jeg. Uff, det er ikke så lett å holde ordene rett her. Men det er hele tiden interessante valg å gjøre, synes jeg, og det er et veldig elegant spill. Det er lett å lære, og alt du trenger å vite står på den lille handouten her, og ikke så mye mer å si enn det.
Trenball, et meget kjekt tomannsspill. Det kan lett anbefales, men det tar litt lengre tid enn andre tomannsspill gjerne. Men flott anbefaling. Ingen problem for meg. Takk for at du så på. Jeg håper å se deg i neste episode av Brettspill med Takas. Vi ses.